Johanna Abrahamsen og hennes to døtre lever et liv på solsiden, mens ektemannen, som kaptein på en stor båt i utenriksfart, borte det meste av året. Nå han ventet hjem, og gleden stor. Det stor stas da familien skal få være med faren på en av reisene. Men ikke alt blir som forventet, og vennskap og familiebånd settes på prøve. Katrine og Cornelia så ulike som søstre kan bli. Den ene charmerer alle, den andre føler seg oversett og plages av sjalusi. Veien hjem Elinor Rafaelsens åttende serie, om en familie revet fra hverandre, om å kjempe seg tilbake og finne veien hjem. I salg 24. august.